God morgen. Klokka er 6:50. Vi har sittet utenfor jobben. Tenkte bare jeg skulle forte meg å filme hva jeg har med meg til mat i dag, for det kommer jeg ikke til å få sjansen til inne på jobben. Som frokost så tar jeg en smoothie, bringebær og jordbær. Til mellommåltid så har jeg tatt med meg sånn fylt knekkebrød, Vasa med ost og paprika. Og til lunsj så har jeg det fylte hornet som jeg og Pia lagde med blåmuggost og vårløk. Jeg må også hjemom etter jobben i dag. Nå bruker jeg hver tid. Jeg må også hjemom etter jobben i dag, fordi Pia fikk ikke til å redigere de klippa som jeg sendte henne i går. Så jeg må hjemom også redigere vloggen, så den blir veldig forsinka i dag. Men, sånn er det. Så da får jeg bare gå inn og så jobbe, og så dra hjemom og så redigere den. Og så har jeg da en syk kjæreste som ligger hjemme, som jeg tenkte jeg skulle ta litt vare på i dag. Så det blir koselig. God morgen, alle sammen. Det er tirsdag, og jeg driver og lager meg frokost og lunsj som jeg skal ha med meg på jobb før jeg skal gjøre meg i stand. Kine er så snill at hun kommer og kjører meg på jobb i dag. Og så må jeg få lagt ut videoen. Vi har ikke fått lagt ut vloggen enda, fordi at det var et eller annet feil med klippa som Guro sendte meg i går, så jeg fikk dem ikke til å fungere når jeg redigerte vloggen, for da ville den ikke produsere på en måte forbi klippa til Guro. Så enten så må jeg se om jeg får gjort det på nytt nå, eller så skal Guro komme innom her etter hun er ferdig på jobb og få fiksa det, sånn at vloggen kommer opp. Men derfor så tenkte jeg at da kan jeg i hvert fall få lagt ut hovedvideoen, som er en innkjøpsvideo i dag. På jobben i dag til lunsj så skal jeg ha med resten av risbollen som jeg spiste til middag i går. Til mellommåltid så har jeg tatt med en sånn småsulten nøtter og frukt fra Polly. Og så har jeg tatt med et av de innbakte horna, som jeg også skal ha som et sånt mellommåltid kveldsmat. Den her spiser jeg utover kvelden, for siden jeg skal jobbe til 8, så blir det på en måte ikke middag før jeg kommer hjem. Så jeg pleier å ha et litt større mellommåltid da utover kvelden, sånn at jeg klarer meg frem til jeg skal spise middag. Men det her er da i hvert fall det som jeg skal ha med. Jeg nevnte i går at jeg alltid vlogger oppover bakken her, men nå skal dere få en overraskelse nå, for det er ikke Guro som sitter ved siden av meg. Det er Kine! What? Det går an dette her også, skjønner du? Det er helt vilt. Det er lov å bytte inn i vlog. Ja, kan ikke sitte på med samme dama hele tiden. Og så vlogger du opp. Alltid når det er sånne humpler som du får med den der. Ja, så du får den der dunk, og så er det et eller annet i bilen til Guro som bråker noe voldsomt innimellom når vi kjører over. Det høres ut som liksom hele bilen flyr over og så bare detter ned. Men, det er kjekt du skal bytte bil, sier jeg bare. Et eller annet er laust. Jeg er på vei til jobb. Kine er så søt og snill som kjører meg i dag. Og det var deilig. Jeg har ikke så mye å si egentlig. Du har ikke så mye å si, du. Apparently. Nei. Jeg pleier egentlig alltid å skravle, men hun har på seg verdens kuleste Star Wars-genser, da. Ja. Det bør nevnes, for dette. Det er litt viktig å få med. Som jeg kjøpte til mannen min. Ja. Ja. Med en liten baktanke om at du skulle ha det selv. Da er jeg hjemme fra jobb. Nå har jeg satt meg til fordi at jeg må få redigert vloggen fra i går, på grunn av klippa mine funket ikke av en eller annen grunn. Når Pia prøvde å lage dem sånn som vi pleier når vi ikke er sammen på slutten av dagen, så pleier jeg bare å sende dem til Pia, og så lager hun dem på telefonen sin, og så går det greit. Men i går så funket det ikke av en eller annen grunn. Så jeg måtte kjøre hjem hit til Jeløya etter jobben, og så få ordnet det nå. Så nå skal jeg bare forte meg å ordne det, og så skal jeg tilbake til kjæresten, fordi han har vært hjemme fra jobb i dag, han er ikke frisk. Og jeg skal ordne middag og sånt vårt, så da skal jeg bare forte meg å få ordnet dette videogreiene. Middag nummer to i vegetarianeruka våres er taco. Og jeg skal bruke den her, det er vegetarisk tacomix med sojaprotein. Og det skal du da blande med litt vann og knuse tomater, og så skal du tydeligvis da tilsvare 300 gram ferdig kjøttdeig. Spør meg hvordan dette blir, men det ser jo godt ut på bildet, så vi får regne med at det smaker godt. Og så skal vi bare kutte opp litt grønnsaker og sånn, og så har vi
tortilla lefser. Det ser kanskje ikke ut som kjøttdeig, men det ser veldig interessant ut, og det lukter godt, så jeg tror dette kan bli veldig fint, altså. Det liksom, det klumper seg jo sammen sånn at det skal se ut som kjøtt, eller hva jeg skal kalle det, da. Interessant. Her kutter vi paprika. Da er middagen ferdig. Vi smakte på dette soya-protein-greiene, og det smaker taco-krydder. Så det at det ikke er kjøttdeig, det har egentlig ikke så veldig mye å si. Så det her blir godt, tror jeg, altså. Jeg er hjemme fra jobb, endelig. Jeg har satt på en vask, og nå så lurer jeg på om jeg skal bare sitte ned litt grann før jeg begynner å lage maten, eller lage middagen min. Jeg tenkte jeg skulle ha vegetar taco i dag. Jeg så det at Guro og det har hatt det samme. Og jeg tror det at Guro tok med seg spinaten herfra, for at når jeg tittet inn i kjøleskapet så jeg ikke spinaten vi hadde der inne. Så for dette, det hadde jeg tenkt å bruke til middagen min, men det får gå. Men jeg tror jeg må sitte ned i en 10 minutters tid før jeg begynner på maten, for jeg er utrolig sliten. Det har vært en lang dag og masse å gjøre på jobb i dag, men vi har fått gjort mye også, så det er veldig bra. Men jeg kan vise dere litt mer hva jeg skal ha i tacoen etterpå, når jeg skal lage meg maten. Jeg har fått sitte ned litt og slappe av litt. Jeg har tatt med den nye morgenkoppen min, som dere har sett i innkjøpsvideoen, for jeg synes det er litt kjølig. Men nå skal jeg lage maten min, så jeg bare tenkte at jeg skulle vise dere kjapt hva jeg skal ha i tacoen. Jeg tror jeg nevnte det i sted, men jeg hadde egentlig også tenkt å ha spinat i, men den har Guro stikket av med. Så da blir det bare taco-lefser, og så skal jeg ha tomater, avokado, gul paprika, litt løk. Og så tenkte jeg det at jeg skulle ha litt sånn sweet chili-saus og litt rømme. Og det er egentlig det. Jeg er ikke noe sånn kjempesulten egentlig, så derfor så passer det her veldig greit å bare lage seg en sånn tortilla-lumpe, og så kan jeg bruke da noen av de her til lunsjen i morgen eventuelt, eller middagen i morgen eller noe sånt nå. Jeg sitter og redigerer videoen som skal ut i morgen. Det er en DIY-video, og det her er noe jeg og Guro har hatt planer om å lage ganske lenge, og vi har endelig fått laget den, og jeg gleder meg skikkelig til at dere ser den, for vi ble utrolig fornøyd med den. Så det skal bli spennende å se hva dere syns. Jeg elsker den fargen som vi malte rammen med. Den var utrolig fin, så jeg er veldig glad for at vi har mer igjen, for at jeg må finne noe annet jeg kan male. Det blåser liten storm ut, ass. Herregud, jeg sitter bare her og hører at presenninger og alt mulig rart driver og blåser veggemellom rundt her. Det er et eller annet som driver og blåser skikkelig på verandaen til naboen, men jeg har ikke peiling på hva det er for noe. Men du hører at vinden driver og slår i veggene her og sånn. Så nå har det virkelig blitt både høst og vinter. Så det er ikke noe rart at jeg har pakket meg inn i morgenkåpa, for å si sånn. Jeg vurderer om å bare ta på meg hette av, bare for å være helt pakket inn. Sånn! Så nå er jeg klar. Da er det natta her i stua. Tusen takk for at du så på i dag. I morgen skal jeg kjøre Pia på jobb. Og så skal jeg og mamma til Sverige, fordi mamma hadde så lyst på en sånn genser som jeg kjøpte meg på New Yorker. Så ja, da drar vi dit. Og så skal vi alle sammen spise middag hos mamma på kvelden, så det blir veldig koselig. Så nå er jeg trøtt og sliten etter en dag hvor jeg sto opp tidlig og har vært på jobb og sånne ting, så nå skal jeg gå og legge meg. Jeg ser litt trøtt ut da, jeg ser det. Så natta, folkens. Tusen takk for at dere så på. Håper du har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Natta. Da er det kvelden for meg. Opp tidlig på jobb i morgen. Så jeg sier bare natta. I morgen så skal vi spise middag sammen med mamma, så dere ser nok meg og Guro sammen i morgen. Noe som er noe nytt. Men vi får finne ut hva vi skal lage til mamma, så får mamma være med på vegetarianeruka den i morgen. For vi skal jo ikke ha kjøtt. Men mamma pleier å være med på sånn to, altså, så det er ikke noe problem. Tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere får en flott dag, og så snakkes vi. Natta!